Har dit nekrande hørst om Mumidalen? Her færre öll som du har tuksa sindru i dvæla i november, ta dæleren battla seg i kævatepp. Men fyrst etter desse mettan i grannalun, du der ræver om at hava futlan mei av öllum gåun om du atla der at sova i 30 månader. Hetta Mumihuset. Det har lujtjist ønare bleitare, rundare kævafon. Her inne sova de öll somu trygt og vel. Her Mumitrøtlet sjálft. Her Mumipappen og Mumimamman. Og hon som svever her så løytel at dette kan bare være luttla mui. Men annars varst du ångat du hver i Mumihusen. Nu kunne søvan øns vel byrja, men hon ikke særlig spennende til alt bare litt å sova, så vidt leipa bort inn i vare. Ja, Lutla Moi ståisne vakna. Helt du at jeg får sove til to jaila så? Det var gledes uil. To Mumi? Ja? Helt du det var stort litt av vetja folk? Hvordan mener du? Jeg la just og drømte at jeg bor i en vannmelon. Men har du ikke kommet ut solen skunnen på om og nian? Og hvert stort litt i tog? Dette av og var jeg kom, og det deilig, Lutla Moi. Det var eisen deiligt att drömma. Ta vi får ett väla säger du, Mummi, du ska veta mig allra första vardagen. Säger det? Hur du glömt då? Det är så länge så igen. Och nu kommer syster de kött efter Lutla Moi. Ja. Hon är väl över haft det fullt utan mig. Oj, det kan gott vara. Hej mamma! Glädligt var. Hej Mummi mamma! Jeg kunne hugsa meg en vannelån. Det øye tyverre ikke. Men jeg øye nekk anna godt som de kunne få til morgenmat. Mumrikur er kommen! Det är näck skjuter jag med en trappen här. Ja, men det är så stortligt. Kjem du vi över till Mumriken? Nej, jag får ivra vit om sista mun är kommen, Mumitrötel. Men Mimlan är kommen än. Jag tar korsene. Mumrikor! Hej, Mummi. Du har tulljar. Ja, jag också så vi. Hej, du har inte stortligt affärerna? Jo, det är jag. Men jag kände ju att nu var jag i Mumidalen. Se mig på affärerna. En ära Mummi. Kom, vi får höra vädja snutta. Det är för nytta dama. Han snorskar som ett åaross, hans lilla svenskarven. Mjuk avstånd. Kom ut snodde. Mumrikur kommen. De kom bara för att stöja till. Vi får göra något helt särligt. Något särligt? Alla det är något särligt att kliva i fjällklon. Det är kanske det första som klev på detta fjallet. En
det som det ber til å suttja alla mumidalen av fjallatenten og her er vi. Ups! God morgen, men. Sameleis, mummi! Er mamma til på den øysene vakna? Det var ikke som pappi, men mamma er. Først, så kom ikke at han vet at jeg kom. Til hjertelig velkommen, men. At du skulle torgjøre okkur kjærligt. Som hever skytter. Er det ikke et vekker utsyn til? Røykur kommer ur skorsteinen av mumiusene. Det må være mumimamma som gjør okkur lestilet. Og ikke her. Hva er det? Jonker, jeg verer undan okkur, du er helt visst, høgg. Ikke her. Ein høver svarster hatter. Han er øyelig større. Hvor man har mistet han? Pappi kunne kanskje ha brukt den. Han er nekst større enn moin. Hva er det tid? Han kommer helt lengt ned. Og langer enn. Ups! Hei! Jeg halte meg da var bedre med gamla hatt. Hva feilar? Han er fastur. Vi får han ikke av. Kom, du skal hjelpe der. Au! Holka, troi. Hva er vase? Pappi fikk ikke hatten i åt. Hva er dette for en hattor? Bøttene sier at de har funnet han oppi av fjallet nå. Nu så? Hva gjør vi til via, mummi, pappi? Akkurat løy er vi gjennom. Skal det bleka en borster? Spetla blekka en så finan hatt bostor. Kjenner vi nekran som kan bruka en sånn hatt? Nei. Vi gjør det bare. Så leis. Ja. Sjålvande. Skal det være rusko i lad? Velgitt, mumrikur. Og nu færa vi ta fåkon morgon med. Tu kommer øysni a få at der, mumrikur. Som der enka vel. Kom inn! Hei, Snorskjell, jeg får givet til Mumi. Har du hva kommet vi? Et la vil ta det bra hjemme? Nå, kjenner du vi? Du kommer altså ikke vi, men Oi, Snorskjell. Hurra! Nu er det nästan liot! Og i år vil flyggesikt kommer endelig klart. Hopsa! Nei! Nu nøys de atter og i gang. Heldur du at det betyr at gjøre skip som kan flykva? Sjålan ber det ikke til. Snorskjell har alltid drømt om å bytja åt. Jeg elsker drømmer. Jeg pleier oftast å drømme om okkurs minne. Det gjør jeg eisene. Se meg trøttast du ångande av at äta snotte? Jeg vet jo på at du ångande drømmer. Ja, anker du drømmer jeg spuska mer i tøm. Etja skal ha gulven. Hvor verden er et eggen i stovene? Deiligt at vi endelig har finnet en papperskorv.
vet hundarnir hatta? Det lyder skutjo. Því eftir, ég vissi ekki að þeir eru oytrande. Det är nästan som vart. Frikve! Oi, etter mer! Jeg vil nesten slippe. Har du gått her nu? Men ja. Så først du. Det er ikke rett sikta, det kom dette nyår. Hvor er det mer? Hvor er det plass godt? Mumipappen skriver endurminningar. Ungdomsdagene var sera løvligere, så nekver å skrive om. Og her i Mumidalen hender alltid okkurs nytt og spennende, så endurminningene vil bare langre og langre. Hallå? Hej, Mumi! Hej, pappa! Vet du i Herlands navn gjørst du? Frikve! Alltså skutsen kommer ut ur husen. Mumi, Reina kom iver her. Nu skal jeg bjerga der. Nej, pappa! Om du helter och Frikve! Ja, ja! Leip nu upp på det, pappa! Jeg kan ikke Reina komme her til Ivor. Leip nu, pappa! Vi stannar! Seit! Ups! Mumi, mamma, Ja, vinneren. vil du se hva bøttene gjør? Ja, det har vi. De flikker skudjon. De flikker rundt opp i luftene. Jeg vet. Jeg har sagt vidt deg at jeg skulle anse etter ikke at dette er av. Så. Til deg, Snotte! Evan! Nei, boja, kom atter ut la skot. Kom atter. Jeg skal fenge det. Ja, nu har vi det. Ja. Her var du. Og ja, så tog jeg vidt sånn. Så her, ja. Og så, ja. Borta skutsen. Att det var sannelig stuttligt. Ja, men det var ikke liv å spela. Hikka, Mumi og snorska tittan. Og tarra skutt være langt igjen borte. Tar skulle ikke kunne eisne kvarva. Nu skulle det komme nye. Hei! Du teljer 8, 3. Vet at du vet nøkron? Vi spelar plunt og prekva. 5, 6, 7. Og sjekka, men er det godt steg krekva sier? 8. Det stämmer så gott. 9. 10. Nu så. Funnen.
Mumi må være ångstan i husen. Senast jag så han runt den krupen kaminna. Fanns det va? Nei, Har du hukt in chattlaren? ja, det har jeg. Du flette. Hvor man det være? Jeg meldt for heim. Simer bärnaka. Ja, vi finner ikke Mumi nekrat denne. I hetan var tjuckra kräckvasse. Mm. Hej, onkel i hatten. Atta tog såna twitchade. Det var bara med du inte fanns det. Hvor er du? Se bara vi vill så långt bort att det pura var glatt med. Och hur glad du det? Jo, du vet du se och nu för du erst. Och du skilje, det har funnit på att spela. Jeg har ikke snorskat dittan. Hon har lite hitta det hon. Alltså jag konkurrerar Momedal någon till tjänast och Du er alltid gjort av bra konkur. hatta var så fitt att säga. Helt du till pappa? Du har sagt att sånt om kvar Mumi man vara. Ständer det? Kvar. Här. Nej, nu måste du fällt fortälja och om kvar du är. Pappa? Jag gör det inte på du. Jo, tärst du och mommi. Mumi er vekker og fittur og tørst du bærast det ikke. Jeg nekan tok det spekkel til røntgen vøkker sjøen. Nej. Nej, hver nøsen. Nej, jag kör det lojen om allan kroppen. Vad det händer i alla Nej, det kan inte köra sant. Nej, det kan inte köra sant. Det är jävligt. Mamma, Marina, det kan inte köra sant. Nej. Hva er dette for gengur? Hva er hent? Mamma. Hva er dette? Ja, han säger han är Mumitröttle. Skal hetta øytast det være mot Mumitrøtt? Mamma, det Momedal tjatar, det det. Erst du verlig av Mumi? Visst det mommi, mamma, bara kantar lograr. Sissate, ta fera lese. Erst du Mumi? Tja vera bensjen fire. Jeg skulle sagt han kjent mot egna luttla Mumi-baden. Säger det mamma, säg det, du säger det kände mig. Jag vet inte hur så säger så, men det kämpar det. Nu. Jag må veta vad det själv är. Jag har sagt att det är Momedal att det är. Det nu rolig, luttle mun. Mamma. Jo, du erst mot Mumitrøtt. Mamma. Mumi. Pappa. Mumi, kvar kräckvajt ut i grunten och så luncher. Och Jensson. Den är 18. Hesten hatteren hatteslig. Mamman og papen gjør det av at hatteren skulle bostor, og så tvøtte mumian i ånda. Men det var ikke vi glede. Han sakna i skudgjene. Og han ville øsne feien vita hver det grunnene vær vi åtte hatten. Nu søvan li og så stortlig hon vær og Mumi. Så kommer tid at nu og klappe vi mer fire Mumi. Vi sier farvel nu og morra
søvan li og så stuttlig hon vær og Mumi. Så kom vi til død nu og klappe vi mer fire Mumi. Vi sier farvel nu